Kjære alle sammen, velkommen til taket hos Arendal Boligbyggelag. Her samarbeider vi med MBBL, med Arendal Boligbyggelag, om å ha et veldig spennende program denne dagen for de som bygger og for de som bor, som vi sier i MBBL. Og dagens tema skal vi belyse fra flere sider. Det er oppunder 300 000 norske husstander som varmes opp med fjernvarme og som er tilknyttet fjernvarmenettet. Og la meg bare si med en gang, det er gode grunner for fjernvarme. Fjernvarme avlaster kraftsystemet og er fornuftig bruk av restvarme og overskuddsvarme. Disse grunnene har vært og vil være viktig for bruk av fjernvarme fremover. Men, og det er her det er et stort men, det er sider ved fjernvarme som ikke har kommet like godt frem til nå, og det er kundeperspektivet. Og hvilke kostnader kundene har ved bruk av fjernvarme. Og at disse kostnadene i stor grad også er låst til fjernvarmeselskapet, og ikke kunden kan velge annen leverandør. Og at kunden i realiteten ikke har mulighet til å ordne seg på annen måte når det gjelder energiløsninger, uten store investeringskostnader. NBBL og boligbyggelagene er opptatt av kundene. NBBL, boligbyggelagene eies av sine medlemmer, og våre medlemmer bor i hovedsak i blokk, og i stor grad i ganske enkle leiligheter for vanlige folk med vanlige, middels eller lave inntekter. For disse boligene er energikostnadene betydelige for levekår og for velferd. Høye energikostnader har betydelig del av husholdningsbudsjettet til en enslig forsørger hvis man bor i en 1950-tallsblokk, kanskje til og med som ikke er tilstrekkelig energioppgradert, og særlig hvis den fyres med fjernvarme. Statistisk sentralbyrå hadde en utredning hvor de så på konsekvensene av høye kraftpriser og strømstøtten for et par år siden. Et viktig funn var at beboere i blokk hadde liten mulighet til å endre forbruket ved høye priser, uten at de gikk utover velferdsnivået. I de fleste små blokkleiligheter kan man ikke slå av varmen i ulike rom eller fyre med ved. Derfor er vi spesielt opptatt av pris. Og i de kommende innleggene skal dere få høre hvilke ekstra kostnader husholdningskundene med fjernvarme må bære. Og det er tre ting jeg synes vi skal ta med oss fra dette arrangementet. Husholdningskunder med fjernvarme betaler i dag mer for varmen enn kunder som har elektrisk oppvarming. Ja, til dels mye mer. To, men kundene med fjernvarme betaler også mer for tilleggsstrømmen de er nødt til å bruke enn de som fyrer med bare elektrisitet. Og det siste punktet som vi også skal høre mer om, NVEs forslag til ny prisregulering vil koste kundene mer enn dagens prising. Derfor mener NBBL at forslaget ikke kan vedtas slik det er nå, men må endres. Og så er det Ketil Krokstad i NBBL som vil følge opp disse punktene i sine innlegg, og vi vil høre fra andre aktører i bransjen. Men til å lede oss gjennom denne sekvensen, så har vi Christian Marius Stryken. Vær så god. Tusen takk for det, Bård, og hei alle sammen der ute og dere som er hjemme på stream. Nå skal vi prøve å lage litt luft i luke og litt liv i teltet. Men det skal vi gjøre på en veldig god og kunnskapsrik måte, og da er vi så heldige da at vi har fått besøk fra NVE. Dere kjenner NVE? Ja. Det er masse dyktige folk. Ganske mange kloke mennesker også. Og en av de kloke, hun heter Maren Esmark, hun er seksjonssjef. Vær så god, Maren, fortell oss om viktige tema som er aktuelt om fjernvarme nå. Takk for det.
Det er en stor glede å være her, og det er innmari fint å være her på dette arrangementet i dag, når det er så mange prosesser som foregår, som er viktig for både fjernvarmekunder og for alle boligeiere. Først sånn innledningsvis, varme spiller en viktig rolle i det norske energisystemet, og dette med fleksibilitet og avlastning av kraftsystemet blir stadig viktigere. Energisystemet vårt er i en omstilling. Det kommer inn mye uregulerbar kraft, både fra solceller på tak og bygg, og fra vindkraft, og i fremtiden, kanskje 10 år frem i tid, så kommer vi til å få mye havvind inn. Så alt dette kommer samtidig med at vi har et økt forbruk og samfunnet som skal elektrifiseres. Og det er bra. Det gir mindre klimautslipp. Det er også et stort og voksende fokus på energieffektivisering. IEA, det internasjonale energibyrået, sier at 30% av klimakuttene må tas gjennom mer effektiv bruk av energi. Det har skjedd mye siden Arendalsuka i fjor. Vi har fått en handlingsplan for energieffektivisering, og en rekke av de virkemidlene og tiltakene som ligger der har vi i NVE ansvaret for. Vi står midt oppi store og viktige prosesser, og det er de jeg tenkte jeg skulle si litt om nå. Det dere kanskje er aller mest interessert i, det er forslaget til ny prisregulering for fjernvarme. Det regelverket vi har for fjernvarme i dag er fra 80-tallet. Det er en setning i energiloven, og det er det vi har å forholde oss til, og det er det vi har forvaltet på i en årrekke. Det nye forslaget har vi brukt tid på å lage, og vi står selvfølgelig i et dilemma her. Vi skal ta hensyn til fjernvarmeaktørene, at de får den nødvendige inntekten, og den avlastningen på kraftsystemet som fjernvarmen bidrar med. Og samtidig så skal vi ta hensyn til kundene og beskytte de mot svært høye strømpriser og fjernvarmepriser. I forslaget vi har lagt frem, så holder vi oss på prinsippet om at fjernvarmeprisen ikke skal være høyere enn strømprisen. Det nye er at vi har lagt inn en slags et forslag til et konstantledd, så vi har lagt på, forslaget ligger på 50 øre, og så har vi lagt da at prisen følger spotprisen med da pluss dette konstantleddet. Forslaget vårt, så har vi lagt konstantleddet på 50 øre kilowatt. Så har vi lagt inn et forslag til en slags makspris, altså et øvre knektpunkt, hvor hvis spotprisen går over 100 øre, altså 1 krone kilowatten, så kan ikke lenger fjernvarmeprisen følge den. Da skal den knekke med altså bare 40% økning. Det er et forslag som er noe dyrere for kunden enn dagens ordning, fordi strømstøtten slår inn på 73 øre. Dette er vi fullstendig klar over, og det er derfor vi har vært så ivret som på at dette går ut på høring med en gang, sånn at vi får innspill på det. Fristen er vel satt 30. september. Det er ikke en stor og formell høringsrunde dette her. Departementet har lagt ut som en innspillsrunde, så det kommer nok til å bli flere runder. Så det er viktig at dere kjenner deres besøkelsestid og gir innspill nå, at dere er med i dette videre. Vi har også foreslått at regelverket revideres. Ikke så vanskelig når det bare er en setning, men vi ønsker oss en egen varmeforskrift, slik at vi har muligheten til å regulere bruk av varme på en bedre måte enn i dag. Varme er ikke bare fjernvarme. Det er også mye overskuddsvarme, og mer kommer det etter hvert som du får etablering av datasenteret og andre rundt omkring i samfunnet. Så vi ønsker oss en forskrift som kan være med å regulere begge deler. Så skal jeg bare avslutningsvis si litt om et par andre viktige prosesser som pågår. Det ene er teknisk byggeforskrift. Den er under revisjon med særlig fokus på energieffektivisering. Det er Direktoratet for byggkvalitet som holder i den prosessen. Veldig viktig å følge med på og gi innspill. Og der kan det blant annet komme inn ting som krav om isolering av sekundærnettet, for eksempel for fjernvarme. Så er bygningsenergidirektivet nettopp vedtatt ny versjon. I Norge så jobber vi med implementeringen av 2010-direktivet. I 2023-direktivet, som nå er vedtatt,
så kommer det krav til at alle yrkesbygg, der her byggeier ansvarlig for at de dårligste byggene skal oppgraderes, og det skal skje fort. Og når det gjelder boliger, så er det ikke huseier som er ansvarlig, men myndighetene i et land er ansvarlig for at standarden på de dårligste boligene økes. Så er det energimerkeordningen. Der er, den er nå forenklet og revidert og trådt i kraft, men akkurat det punktet om hvordan det skal vektes, den er nå på høring. Og ja, her har vi stått oppe i en del dilemmaer. Vi har lagt fram et forslag som gir fjernvarme noe bedre utdeling, for den gamle ordningen har vært, har gjort det veldig, veldig vanskelig for bygg med fjernvarme å få god karakter. Men vi mener det er innmari viktig å beholde fokuset på et energieffektivt bygg. Du kan ikke gi et bygg A bare fordi det er knyttet til fjernvarme. Det må være energieffektivt og være godt isolert. Det er det ene dilemmaet vi har stått i. Det andre er jo dette med fossilt versus fornybart. Det finnes mange typer fjernvarme, og mye av den fjernvarme vi er vant til, den er basert på avfallsforbrenning, som dessverre har ganske store klimautslipp. Så vi har hatt et dilemma om vi skulle se på den forskjellen. Og så er det dette dilemma med distrikt versus by. For de som har fjernvarme bor gjerne i byer, og det er en fordel som kanskje ikke skal vektes alt for høyt opp, når de fleste distrikter i Norge ikke har den muligheten. Så i tillegg så har vi ute nå et prosjekt hvor vi ser på dette med individuell måling av fjernvarme, og det jobbes aktivt med forskjellige typer støtteordninger og ser på hvordan de kan utformes. Så følg med, det er nå det skjer. Takk. Tusen takk, Maren. Sjelden har vel fjernvarme vært hottere enn akkurat nå. Men jeg må bare stille et spørsmål du kanskje har et lynkort svar på. Når man laget et gulv, kan du si, på 50 og et takknekkepunkt på 100 øre, det var ikke pilkastere drev med. Nei. Kan du si hvorfor det ble sånn? Det var mange hensyn å ta. Ja. Og så er det jo da strømstøtten som er jokeren her. Ja. Og så kan man kanskje si at samfunnet og politikerne har sagt noe om hvor de mener smertegrensa ligger. Ja. Og på strøm så ligger den på 73 øre akkurat nå. Og når vi har sett på denne ordningen, så har nok vi også tenkt at 73 øre, det var et innslagspunkt i dag, hvor en makspris lå. Men vi har sett på at i fremtiden så vil nok strømprisen ligge høyere, og at kanskje er det mer naturlig å legge den på noe høyere enn det. Okay. Så bare, det har vært, ja. Det er mange som lurer på hvordan i helsike setter man pris på fjernvarme. Mm. Så hvis jeg prøver å tolke deg, det er litt sånn der teknikk og litt fysikk og litt bedrift og jeg vet ikke hva, og så er den politisk. Ja. Den er politisk bestemt. Greit, vi begynner der. Takk for det. Den blir politisk bestemt. Ja, unnskyld. Vi har kommet med et forslag. Ja, ja, fint. Markedet er politisk styrt. Tusen takk, Maren. Nå skal vi gå over til å se på husholdningenes situasjon, og da har vi NBBLs one and only spesialrådgiver Ketil Krokstad. Vær så god. Tusen takk. Er mikrofonen på? Ja. Mm. Jeg skal kort prøve å illustrere at den prisen som husholdningene betaler for fjernvarme, den er faktisk høyere enn det man har trodd til nå. Og det har sammenheng med en del funn som vi selvsagt vil gå inn i hørings- eller innspillsrunden til ny prising. Men utgangspunktet vårt, det er at for NBBL, det er at vi ønsker et godt varmemarked som skal være teknologinøytralt, som det står her. Det skal være kostnadseffektivt, også spesielt for de som bruker fjernvarme. Vi er opptatt av prisbeskyttelse, det må man ha. Og så er det gode rammebetingelser for enøk, som Maren var inne på, som en litt lav vektingsfaktor for fjernvarme kan være en trussel mot. Så kort fortalt, ikke betale høyere enn alternativene, som er strøm eller en lokal løsning. Og det skal være enkelt å forstå og etterprøve. Så vi deler veldig mye av dette med andre aktører også i energibransjen. Hvis man ser på energilovens prisregulering, så er det sånn denne tolkes, altså det beløpet som strømregningen til en kunde ville blitt dersom kunden hadde gått over fra fjernvarme til elektrisk oppvarming. Den er veldig tydelig, så spørsmålet er hvor mye betaler fjernvarmekunden kontra hvis man hadde fyrt med strøm. Og hva er det da med dagens prisregulering som ikke fanges opp?
For det første så er det jo null, omtrent null systemtap i en elektrisk løsning, mens de som har fjernvarme har jo et lokalt distribusjonsanlegg som kan ha alt fra 10 til 50% varmetap. Så den nyttiggjorte varmen i leilighetene, den kan være veldig mye lavere enn den betalte varmen. Husholdninger i flerboligbygg, de er pliktige til å avregne energikostnadene på individuelt nivå. Det har med hvordan boliglovgivningen setter opp krav til avregning eller krav til fordeling av felleskostnader. For strøm så får du dette gratis på strømprisen. Altså, dette gjør nettselskapet for deg. I et boligselskap så må husholdningen betale mellom, mellom 1000 og 2000 kroner i året i tillegg for å få denne målingen og avregningen hvis den skal skje på månedsbasis, og det er det mange som har. Og så har jo strøm, et strømfyrt anlegg mye lavere driftskostnader enn fjernvarme. Her har jeg ikke tatt med meg elementer som, som også kunne ha gått inn, nemlig investeringskostnadene for et vannbårent varmeanlegg kontra strømpris. Og jeg har heller ikke tatt med meg at som fjernvarmekunde så er du egentlig utelukket fra et fleksibilitetsmarked som du har for en strømfyrt løsning. Altså at kunden kan ta ut gevinst av å flytte forbruk eller ha et smart forbruk. Det er nesten utelukket. Så alt i alt så mener vi at prisen som fjernvarmekundene, altså husholdningskundene, betaler ligger mellom 20 og 50% over det man ville hatt med en strømfyrt løsning. Akkurat når det gjelder dette med at du, kundene som har fjernvarme også betaler mer for den strømmen, den reststrømmen de bruker, så har vi ikke sett at noen har vurdert det tidligere. Men her har jeg regnet på et enkelt eksempel. Det er en boligblokk med 100 enheter som har en 70-30 fordeling på fjernvarme og elektrisitetsforbruk. Da ender de altså med en nettleie som ligger ca. 20% over det du ville hatt som, som en ren strømkunde. Og det gir altså en strømpris også som, som blir omtrent 20% over. Så kort fortalt, er du fjernvarmekunde, så betaler du mer for strømmen. Og det er på grunn av fjernvarmen. Dette er det forslaget som NVE har presentert, prøvd å forenkle, og så er det vanskelig da. Fordi, men det er spotprisen på X-aksen, og så er det den prisen kunden skal betale på Y-aksen. Og som Maren fortalte her, så, så er det et knekkpunkt. Det øvre knekkpunktet er valgt på 100, en spotpris på 100 øre, og så er konstantleddet på 50 øre. Til høyre her så ser dere det forslaget, eller det, den ideen som har kommet fra Celsio, og jeg tror også Fjernvarmeforeningen. Og så kan man da lure på hvor NVE har hentet sitt forslag fra. Ganske like, for å si det sånn. Her har jeg forsøkt å trekke inn konsekvensene for fjernvarmekundene, og Maren var jo inne på at knekkpunktet her sånn er valgt noe høyere enn der, det punktet hvor dagens strømstøtte slår inn. Så den blå linja her sånn er det fjernvarmekundene betaler i dag, mens den oransje linja, det er det NVE har foreslått. Men det viktigste er kanskje er jo hva vil en alternativ varmeløsning gi av prising, og da har jeg tegnet en Vistas forslag med grønt her, og den ligger jo da på en prising langt, langt under. Og Vistas forslag har jo også det ved seg at de som har et lokalt bergevarmeanlegg har jo strøm som innsatsfaktor, og der også slår strømstøtten inn. Så den får også et knekkpunkt som gjør denne forskjellen enda større. Så en forskjell på mellom 30 og 60 øre per kilowattime når spotprisen ligger på oppunder 150, det er konsekvensene. Dette er det samme tatt ut i tabell, det er altså NVEs forslag og den økte kraftprisen du får på ulike innslagspunkt på strømpris. Jeg skal ikke ta den i detalj. Og så vil jeg bare kort knytte dette her til 10 terawatt strømsparemål også. Vi har en angst knyttet til hvis myndighetene bare skal spare strøm, hva betyr det da for fjernvarmekundene? Betyr det at det er greit å sløse med fjernvarme? Det er jo opplagt at når du har et 10 terawatt strømsparemål, så vil myndighetene rette inn virkemidlene for å spare strøm.
Og det er viktig for oss da at de som har fjernvarme også får tilgang til noen av de samme virkemidlene for å spare på energien og varmen. Og lavere vektingsfaktor for fjernvarme i energimerket mener vi kan være direkte skadelig for de som har fjernvarme. For det betyr jo i praksis at du kan få energiklasse C for et fjernvarmebygg, mens hadde det vært strømfyring, så hadde det vært D eller F. Så det, kort så liker vi jo NVEs forslag. Den kan tilpasses det vi ønsker, nemlig en lavere pris på fjernvarmen. Takk. Da har vi altså dratt fram kanonene, Ketil. Bård sa at vi er egentlig fjernvarme er en bra ting. Mener vi egentlig det? Ja, med riktige rammebetingelser så er det en bra ting. Men da spiller jo prisen en uhyre viktig rolle. Altså, hva blir prisen som kunden faktisk betaler? Og i dag så er det jo en sterk innlåsingseffekt på fjernvarme, og det begrunner jo det at man må ha en prisregulering, og den prisen da må settes lavere, rett og slett. Godt oppspill til at vi nå inviterer opp på scenen i Løvens hule. Cato Kjølstad, du kommer fra Hafslund Celsio, og jeg antar at du har mange gode argumenter for fjernvarme. Vær så god. Da sier jeg tusen takk for det, Cato Kjølstad, som jeg ble introdusert som. Da jobber jeg i Hafslund Celsio, som er et fjernvarme- og avfallsforbrenningsselskap. Vi driver også med et spennende karbonfangstprosjekt, men det må jeg sette til side nå. Jeg er blitt invitert til å svare på de punktene som jeg har på presentasjonen her. Og for det første så har jo pris blitt trukket veldig kraftig opp. Jeg skal si en par ord om energimerkeordningen, som også Maren var inne om. Og jeg skal også fokusere på det med kunder, for det er fryktelig. Altså det er helt grunnleggende. Har vi ikke gode kunder, har vi ikke tilfredse kunder, så kan vi heller ikke leve. Og så skal jeg til slutt si hva er de viktigste virkemidlene for utbredelse av alternativer til strøm som oppvarmingskilde. Og jeg sier med en gang at både fjernvarme, varmepumper, bioenergiløsninger, det finnes en rekke alternativer som det er viktig at det legges til rette for. Jeg vil også trekke frem at vi har akkurat fått utført en samfunnsøkonomisk rapport, og der forteller den at stor utbredelse av fjernvarme gir mer stabile og lavere strømpriser. Og det er fordi at vi avlaster kraftnettet. Vi står for nærmere 20-30% av varmen i oppvarmingen i Oslo, og det er klart at da virker det dempende på etterspørselen etter strøm i Oslo. Og på landsnivå så er det også en ganske stor avlastning, altså i byer der hvor det har lett for å lede til høy pris på strøm. Og det er et viktig sånn utgangspunkt. Og så er vi i en situasjon at alle som bor i hus, de må også ha jobber å gå til. Jeg kan fortelle dere at nettselskaper i Norge, de som bringer strømmen frem til dere, de har mange bedrifter som står og banker på døra, og som skal ha tilgjengelighet til ny strømtilkobling. Det får de ikke, og dermed så får du heller ikke den verdiskapingen og arbeidsplassene du trenger fra de samme menneskene som bor i hus. Så vi har alle sammen en fordel av at det både er strøm, fjernvarme, varmepumper, de siste løsningene som kan dempe strømforbruket. Litt lenger oppe i regionen så skal det komme et nytt Google-senter. Det vil sluke 7 terawattimer i året. Og det er klart sånn, fører det da til høyere pris på strøm eller lavere? Det kommer nok til å gå litt opp. Og det er klart alle sånne initiativ, alle slike initiativ som er knyttet til elektrifiseringen av Norge, gjør sitt til at fjernvarme er viktig også å bruke. Når det gjelder selve prisen, så vil jeg bare si følgende. Prismodellen er på høring, og vi går en sånn grundig runde, og det er litt sånn kjedelig svar.
Men vi må være grundige på dette. Vi skal avgi svar innen 30. september. Det skal vi forholde oss til. Vi snakker også med Fjernvarmeforeningen, hvor jeg sitter i styret selv, og der sitter også andre bedriftsrepresentanter. Så vi skal være grundige på dette. Men jeg kan si det at vi må få en pris hvor både kunden kan leve med det, og hvor vi kan tjene penger på det. Fordi sånn fungerer økonomien. Samtidig så vil jeg si det, og det er veldig, veldig grunnleggende. Når vi i forbindelse med sammenligningen mellom strøm og fjernvarme, så er det lovregulert at vi skal være lavere enn tilsvarende strømpris. Så det forholder vi oss til, og det må vi forholde oss til. Men Ketil, jeg må arrestere deg på en ting som du hadde i ditt innlegg. Det var veldig bra, men det var et punkt som jeg bet meg merke i, og det var dette med jeg holdt investeringer utenfor. Hvis jeg skulle investere i en stor varmepumpe til et borettslag, så får du en stor investering, og i hvert fall da jeg studerte økonomi, så lærte jeg at da får du rentekostnader etterpå, og du får avskrivning. De kostnadene kan du ikke se bort fra, og det må du ta sammen med prisen på strøm. Så det er en sånn grunnleggende viktig ting. Men vi skal komme tilbake med et ordentlig svar, og vi ønsker også å ta oppfølgingsmøter med dere for å kunne gå grundigere inn i det som dere har lagt frem. Så har NVE foreslått en ny ordning på energimerkeordningen. Den er litt til fordel for fjernvarme, mens vi har spilt inn at vi ønsker en lavere faktor. Dette blir veldig sånn teknisk, men det som er viktig er at vi da kan få likestilling mellom levert fjernvarme og det som er byggeinternt, altså en varmepumpe i bygget. Og det er veldig viktig, og da får vi også nyttiggjort oss. Spillvarme var et ord som ble brukt her, eller overskuddsvarme. Og i Oslo så har vi overskuddsvarme fra avfallsbrenning, vi har det fra datacenter, og vi har det fra kloakk. Og jeg kan fortelle dere at kloakken kan absolutt ikke brukes til noe annet. Da flytter vi energien fra der den er tilgjengelig til der den er brukbar og kan leveres. Og da slipper man å fyre med strøm, og da slipper man å belaste strømnettet. Veldig, veldig grunnleggende. Så har vi som selskap det siste året, vi har styrket det som går på rådgivning overfor våre kunder. Og det høres litt enkelt ut at vi har ansatte rørleggere, som vi sender ut til borettslag og boligsameier. Og så ser våre mine kolleger, da, så går det gjennom anleggene sammen med borettslaget, og så ser de, kan vi drifte dette bedre? Og så får de en kort rapport på det. Og så samsnakker vi rundt det. Vi er heller ikke interessert i at vi skal bruke mest mulig fjernvarme, sløse med fjernvarmen, for det gir oss bare et dårlig stempel. Og dette er en sånn grunnleggende ting på kundesiden. Den satsingen ønsker vi å forsterke i årene fremover. Og da får vi også ned forbruket. Så var vi inne på det at du har store varmetap i distribusjonsnettet. Vi har ikke 50%, langt unna. Men dette er tekniske ting som vi må diskutere litt nærmere, Ketil, altså med dere. Så det må jeg komme tilbake til. Hva er de viktigste virkemidlene for utbredelse av alternativer til strøm som oppvarmingskilde for bygg? Ja, nå har jeg svart på at det er fjernvarme. Energieffektivisering er fryktelig viktig, uten tvil. Og derfor har jo regjeringen en plan på det, og du får også lavere kostnader på både fjernvarme og strøm hvis du energieffektiviserer. Og der fjernvarme ikke når frem, så er varmepumper, sol, bioenergiløsninger, utmerkede alternativer. Så jeg prater ikke ned andre løsninger, det er bare det at når man bygger fjernvarme, så får man stor løsning, og det bør egentlig bygges i byer og tettsteder, slik at det blir en sånn viss masse på det, slik at du får utnyttet spillvarme. Og det er, som sagt, et veldig viktig utgangspunkt. Ellers så fyrer vi for kråka, som det vises på denne plansjen, hvis vi ikke utnytter spillvarme. Og energikommisjonen, det høres også tørt ut, men den kom i fjor, og den sa det at fjernvarme har flere gode funksjoner, og da er det sånn at i hvert fall det også kunne utnytte spillvarmeressursene,
og bruke lokale ressurser, at det er veldig sentralt. Det har også en viktig funksjon i beredskapen knyttet til dette med Strøm-Norge. Så da stopper jeg der. Så tusen takk. Tusen takk for det, Cato. Vi kommer jo til å se mer til deg i en liten diskusjon vi har etterpå. Nå må Rolf Iver Mytting Hagemoen komme opp, for han kommer fra Norsk Varmepumpeforening. Der er han daglig leder. Og hva er det du skal fortelle oss om, Rolf Iver? Jeg har fått beskjed om nå at siden det har gått over tida, så skal ikke varmepumper spare ikke bare energi og penger, men vi skal spare tid, så jeg skal nå gjøre det her på halvparten av tida, så kjør i gang. Varmepumper kom fra Norsk Varmepumpforening. Varmepumper kan brukes til nesten alt mulig som har med oppvarming og kjøling å gjøre. Vi representerer da en bransje som leverer varmepumper til småhus, borettslag, sameier, yrkesbygg, industri og fjernvarme. Det er veldig mye varmepumper i fjernvarme i Norge. Her er eksempel på Brynseng skole. Man ser i skoler nå at det er mer og mer behov for kjøling, så da de bruker det varmepumper til både oppvarming og kjøling, er et av Norges mest energieffektive bygg. Ikke for å skryte av kongeparet, eller kommende kongeparet, men på Skaugum så har de hatt skyhøye energikostnader de siste årene. Hva kan de gjøre for å redusere energiforbruket? De har valgt bergvarme. Powerhouse Trondheim, et av Norges mest energieffektive bygg. De har fått veldig mye oppmerksomhet for at de har solceller på taket. Men hva er det som sparer mest energi? Jo, det er sjøvannsvarmepumpa som står i kjelleren for ikke like mye oppmerksomhet, men sparer sinnssykt mye energi. Nydalen energisentral, basert på varmepumpe. Tveita borettslag, et av Norges største borettslag. De hadde skyhøye energikostnader, installert varmepumper. De gikk bort fra et sentralt nett der det var stort varmedistribusjonstap mellom byggene. Så det er individuelle varmepumper i hvert bygg. Mangler gjorde borettslag. De så på om de skulle velge fjernvarme eller varmepumpe. Regnet på det. De valgte varmepumpe. Noen få år etterpå så ble det et stort avisoppslag når da strømprisen gikk i været. Og da var det en sammenligning mellom da to borettslag, ene med fjernvarme, andre med varmepumpe. I det tilfellet her, varmepumpe, mye mer lønnsomt. Jeg er ikke her for å snakke ned fjernvarme, for at fjernvarme er veldig viktig for å avlaste systemet. Fjernvarme bygges flere steder i landet, men det vi får høre fra veldig mange kunder, man ønsker da harmonisering i forhold til konkurransen. For at fjernvarme er jo da monopol, mens varmepumper, det er individuelle løsninger. Så hvorfor er det mange velger bergvarme? Det er for at det har høy energi- og effektdekning. Vanligvis så har det rundt 95% energidekning. Nå bygges det systemet med 100% energi- og effektdekning. Men normalt sett så har fjernvarme høyere effektdekning siden de bruker bio, avfall og så videre. Men det kommer mer og mer bergvarmeløsninger nå som har veldig høy energi- og effektdekning. Normalt sett, mye mer lønnsomt. Og Cato, ja, de regner på avskrivning og renter og så videre. De som er proffaktører, de har det inkludert med. Kostnader, det blir veldig detaljert for dere, men det her er jo noe NVE er veldig opptatt av. Så jeg har brukt ganske mye tid på å spore opp tall. Dette er tall som er da sendt til Ingrid og Cato, som er kolleger av Maren. Så dette er da liksom kostnadsbildet som man ser på veldig mange varmepumpesystemer. Og energimerkeordningen og prising og sånt, det kan vi ta og diskutere i debatten. Men vi mener da at NVEs forslag 08 er fornuftig. Vi synes det er helt riktig at fjernvarme skal ha en positiv vekting, og gode fjernvarmebygg vil også kunne få B og A med det som foreslås nå. Men vi synes ikke at det er riktig hvis det er et engammel boligblokk som har veldig større høyt energiforbruk, som plutselig skal få veldig bra energimerke. Det tror jeg kundene ville synes er rart. Takk for meg. Tusen takk, Rolf Iver. Du kan spare mye, til og med tid. Takk for det. Ta med denne mikrofonen bort på den siden der. Og så skal vi få opp Ketil og Cato, men ikke minst så skal vi få opp Stein Erik Lauvås, stortingsrepresentant fra Arbeiderpartiet. Nå har han sittet og hørt, og jeg tror vi kommer til å gi han litt, beklager det altså, Stein Erik, litt urimelig mye oppmerksomhet nå i starten. For det var den eneste som ikke har kommet noe særlig til ordet. Og så kan dere andre være sidekickere. Se her, har du mikrofonen og alt? Så kan dere andre være sidekickere på det Stein Erik synes det er fornuftig å si om fjernvarme, og jeg begynner med noen litt sånn grunnleggende spørsmål. Hva synes Arbeiderpartiet er riktig pris på fjernvarme?
Ja, det er det vi skal finne ut av. Det er jo det som har blitt sagt her. Nå er det en rekke prosesser i gang. Og jeg kommer ikke til å si at nei, det er den øra eller den øra. Det er jo dette vi skal gå gjennom. Men det som jo det ikke er noe tvil om, det er at fjernvarme er og blir en del av løsningen. Sånn som det har vært pekt på her i forhold til avlastning, alle disse positive tingene som gjør at man på en måte kan utnytte helheten i energisystemet på en god måte. Så at fjernvarme både er og blir en del av løsningen, det er ingen tvil om. Og derfor så har vi også tatt noen initiativer i forhold til ja, det som har vært nevnt her, og med de høringene som kommer og de innspillene som kommer. Så nå, nå går dette toget, og det er dere klar over. Og vi skal lytte til hva dere sier. Vi bruker som regel å prøve å lytte til ekspertene. Øra er skrudd på, så jeg vet at ikke vi får alle svarene, men jeg må spørre deg om hva du tenker om følgende faktum da. NVEs forslag til ny prismodell. Det er 300 000 som har fjernvarme. Jeg kan vel antyde at det er viktige velgergrupper for Arbeiderpartiet. Ja, vi trenger hver eneste velger vi kan få. Ja. Nei, men da må du tenke litt ekstra på de 300 000, skjønner du, det er det jeg prøver å få frem her. De vil jo i praksis da miste den type strømstøtte som resten av befolkningen har. Hva tenker du om det? Nei, men som jeg sier, nå er det jo det som er hele poenget her, at vi skal se på hele systemet, hvordan skal vi rigge dette sånn at det blir mer riktig rettferdig, sånn at ikke det går ut en gruppe som på en måte går med tap, ikke sant, uforholdsmessig. For det er jo ikke, da lager vi ikke et bærekraftig fjernvarmesystem. Nei, men da hørte jeg det. Og det er vi altså ikke opptatt av, vi er opptatt av det motsatte. Og derfor så har vi jo også, og dette kunne vi kanskje gjort for 3 år siden, 8 år siden, 12 år siden, når dette her systemet har stått i en setning siden 80-tallet, så er det klart det at da får vi vel innrømme da, at vi skulle vært noe mer våkne, både den ene og den andre, og tatt disse grepene tidligere. Men nå kommer de nå. Nå er det stor runde, og som sagt, vi har i hvert fall øra oppe i forhold til hva som kan gjøres for å få en fornuftig fremtid for fjernvarme, for det er en del av fremtiden. Jeg hørte det du sa om at en gruppe skal i hvert fall ikke gå ut med tap. Det tar vi skriftlig etterpå, sånn at vi kan huske på det. Og da klarer ikke jeg å forstå det på noen annen måte enn at NVEs forslag kanskje ikke går helt hjem til slutt. Men du, Cato, er du enig i påstanden om at det forslaget fra NVE er snublende tett på det dere egentlig har prøvd å foreslå hele tiden? Eller opplever du ikke det? Sånn i utgangspunktet så er det likheter. Det er helt riktig. Men det er ikke snublende nært, det er det ikke. Så da er det for eksempel sånn at hvis vi går helt i bunn med sånn bunnplanke på 50 øre, jeg må ta den, og det er at der ligger det en fast pris, og da har ikke kunden et insentiv til å kunne styre forbruket bedre, altså ut fra effekt. Dette blir kanskje litt teknisk, men det er ganske det er kompetent forsamling her. Det er veldig bra, ja, det er veldig bra, men det er vi veldig fokusert på, at vi kunne finne en god løsning på akkurat det. Men utover det, vi skal gå veldig grundig gjennom dette, og vi kommer til å ta initiativ til møter med NBBL, selv om dere krangler med oss eller diskuterer, så er vi veldig innstilte på det. Så vi må gå grundig gjennom det. Kjetil, er det slik at, hva skal jeg si, at kundene må betale prisen for at systemet skal fungere slik prisen er foreslått nå? Nå, det var et veldig ledende spørsmål. Nei, det var ikke det. Men svaret er ja, så det kan vi være enige om. Og den systemprisen er jo spesielt belastende for husholdningene. Og det er flere grunner til det. De består jo av et bofellesskap med både en fellesmåler og individuelle målere. Og det gjør at mulighetene deres for å flekse på energibruk, og ikke minst det der med at det mangler energimålere i veldig mange av borettslagene, og ikke minst den prisingen man har i dag på fjernvarme, som innebærer at det er først når måneden er slutt at du vet hva prisen blir, og du har ingen mulighet til å følge forbruket ditt over den måneden som avregnes. Og så er dette en veldig ressurssvak gruppe, husk det. Cato sier at han skal snakke med oss. Jeg synes at han bør snakke med kundene bredt. Altså, vi har jo valgt å representere kundeperspektivet her, men vi ser enda ikke at vi har mobilisert på kundesiden. Og mye av det som vi trekker fram her, med at fjernvarme ender opp med en høyere pris, både med dagens prisregulering
og med den nye, altså en høyere pris enn hvis du hadde hatt strøm, det er mye ukjent stoff. Og NVE har heller ikke belyst dette i sitt notat. Jeg har bare lyst til å nørde litt videre med dere. Jeg håper dere synes dette er interessant, for det er faktisk ting som har konsekvenser. Hvis det blir en individuell avmåling av fjernvarme, det kan vi jo se for oss, ikke sant? Tommel opp til og med. Oi. I dag er det tilknytningspunktet, ikke sant? Og så går det ut i systemet, og så får man en regning basert på det som er levert der i punktet. Hvis man skal ha individuell måler, så kan det være at det er et varmetap da, fra det punktet vi kjenner i dag, til der man måler selv, på en 10-15-20%. Da kan jo dere plutselig miste 10-15-20% inntekt, dere da. Er dere beredt til det, hvis vi skal ha individuell måler? Jeg kan svare det at i prinsippet så skal det være slik at det er full mulighet til å gjøre individuell måling i dag. Akkurat det tekniske spørsmålet ditt, det må vi se nærme på, men det som er viktig, individuell måling er kjempefint, og vi er også for timesprising, og det har også det blitt lagt opp i høringen fra NVE. Så det er flere sånne ting som gjør sånn sitt til at borettslag, boligsameier, våre kunder kan styre forbruket bedre. Vi ønsker full åpenhet rundt det som egentlig er, så det er, og jeg kan si deg at mine kolleger i Hafslund Celsio, de snakker med våre kunder hver eneste dag, og vi tar initiativ på disse tingene, og vi følger opp, og som sagt så har vi også dette teamet som jobber med oss å optimalisere anleggene. Så det bruker vi mye tid på, og det er det vi skal bruke tid på. Takk. Jeg må nesten vende meg tilbake til deg, Stan-Erik. Hvis man skal ha en individuell måler, den koster kanskje 3, 4, 5, 6 tusen, nå ser jeg litt rundt i panelet her, og det skal hver enkelt beboer sikre seg for å vite hva man har brukt av fjernvarme. Er det fjernvarmeselskapet eller beboeren du mener synes det er mest rimelig betale for den måleren? Ja, det er jeg sånn ikke sikker på. Men det kanskje i praksis ikke spiller så stor rolle, fordi at den utgiften blir jo belastet den ene eller andre, uansett. For den regningen kommer, noen må betale den, ikke sant? Så akkurat hvem, det er mulig at jeg er ute og seiler nå, jeg er ufaglært bilmekaniker. Jo, ikke sant? Så at jeg er ikke inne i alle de der tekniske greiene dere holder på med nå. Men det jeg vet, det er at nesten samme hva vi gjør, samme hva vi på en måte pålegger av ting, så kommer det en faktura, og noen må betale den. Enten betaler vi den selv, eller så betaler vi den kanskje over litt lengre tid til den som har gjort jobben, altså til fjernvarmeselskapet. Så jeg er ikke så sikker på om regningen her er viktig. Det er nok mer spørsmål. Er det liksom teknisk, er det fornuftig, er det bra å gjøre en sånn måling per enhet, eller er det unødvendig? Det vet ikke jeg, det må noen hjelpe meg med, så jeg skjønner bedre. Vi lover å hjelpe deg. Det kan du være helt trygg på. Det er noen som skal betale, og det er jo ofte da forbrukeren som skal betale, og Rolf Iver, nå skal du få lov til å trekke det hele litt sammen. Hvor står vi nå i denne diskusjonen, hvis man ser på dette her som en diskusjon om levekostnader og energiomstilling? Hva er det dette egentlig handler om? Det er liksom the final last word fra deg som har vært med i bransjen en god stund. Svaret er follow the money. Follow the money. Så det vi diskuterer her egentlig, det er hvem skal tjene penger. Så det jeg tenker som er NVE sitt ansvar her, det er jo da å se på forbrukerne sine interesser i forhold til da en monopolsituasjon som fjernvarmeselskapene har. Men en ting jeg må bare understreke, det er jo at i mange tilfeller så er det enklest for boligeier, altså de som eier borettslag eller næringsbygg, å ha fjernvarme. Du får levert på døra, du har på en måte ikke noe ansvar for leveransen, mens derimot hvis du har da en varmepumpesentral, så må du finne da et selskap som drifter for deg, eller at du har en vaktmester som er flink. Men veldig mange av de som velger varmepumper, det er jo for at de rett og slett har regnet på det og velger å gå for den løsningen. Så er det jo godt kjent i Oslo i hvert fall at Hafslund Celsio Obos har jo inngått nå i samarbeid med å starte et nytt selskap som faktisk nå driver og drifter varmepumpesentraler. Så vi ser nå mer og mer profesjonell drifting av varmepumpesentraler. Men prisreguleringen er relevant i forhold til sånn som tilknytningsplikten er i dag. Altså du har en tilknytningsplikt og konsesjon. Så de som da får fjernvarme i dag innenfor konsesjonsområdet, de har ikke noe forhandlingsrom i det hele tatt. Så jeg må undersøke, ikke noe mot fjernvarme, for at jeg er veldig positiv til fjernvarme, og mange av våre medlemmer leverer masse til fjernvarme. Men diskusjonen her er jo da å ha en prisregulering som er da fornuftig for sluttkunden også. Fordi regnestykket NBBL er jo ikke konstruert det. Men jeg skal få lov til å si en siste ting.
Og det har spark til NBBL og NBBL sine medlemmer. Det bygger, og det ikke NBBL sitt ansvar der, men det bygges boligblokker hvert eneste år med hele elektrisk oppvarming. Hvis dere tar litt mer samfunnsansvar nå, utenfor konsesjonsområdet, så er det med varmepumper. For det er det som er mest lønnsomt for kunden. Ikke nødvendigvis dere får utbyggere, for det er mer kostnad, men hvis det tar samfunnsperspektivet, det skal være bergvarme i alle disse anleggene, så jeg håper jeg at vi ser mer fremover. Takk. Jeg skal dra dette nå sammen til en avslutning, men du skal få lov til å svare på et spørsmål, Cato. For det er en god avslutning på dette kick-off-seminaret på en sak vi kommer til å jobbe veldig mye med. Og Rolf Iber sa, hvem, follow the money, hvem er det som eier Hafslund Celsio? Det er i all hovedsak Oslo kommune gjennom Hafslund, og så har vi to andre eiere også. Det er et investeringsselskap med basis i Sverige. Som heter? Infranode, ja. Og så er det et selskap som heter Hightech Vision. Er det de som er så sinnssykt flinke til å tjene penger? Vel, i fjor så var vi litt uheldige. Vi gikk med et underskudd på 145 millioner. Og det er hovedsakelig på grunn av myndighetene har vært litt uheldige med å lage løsning på strømstøtteordning, for vi gir jo strømstøtte eller rabatt på fjernvarmen. Hvis du er strømkunde, så får strømkraftleverandørene de får det kompensert fra staten. Det gjør ikke vi. Så der gikk vi på et tap, og på avfallsbrenningsavgift så ble den veldig høy. Så kan si det sånn at i dette tilfellet, selv om vi møter velvillighet fra politikerne, så er det egentlig, der har vi en sånn felles sak mot myndighetene, men vi har dialog. Men som sagt, det er ikke sånn superprofitt i denne bransjen her. Det er det ikke. Så leit da for Hightech Vision, som ellers har gjort det så skarpt. La det være siste ord. Lykke til alle sammen. Vi snakkes garantert om dette her. Dette var kun en kickoff. Dere der hjemme, hvis det går veldig bra for vår del, altså vi som bor, så blir det litt mindre på Hightech Vision. Og hvis vi ikke lykkes så mye, så kan dere se på Hightech Vision og hvordan det går med dem. Takk for det.